fotball. Det er 90 minutter som inneholder alt. Prestasjonene, stjernene, magien, det umulige som blir mulig, drømmer som blir en realitet, eller drømmer som blir knust. Det eneste som er sikkert, det er at i løpet av 90 minutter kan vi forhåpentligvis glemme alt av bekymringer og kun delta i lidenskapen, feiringen, kjærligheten til spillet vi elsker. Følg Champions League på Viasat Fotball. Kontakt din TV-leverandør i dag.